Fuck deg da! Hæ? Jævla kødd! Faen, idiot! Gå og sett deg ned. Faen, ass. Dette Jon Arne Riise, og han har blitt trener for Flint, klubben i mitt hjerte. Siden jeg var 4 år har jeg spilt fotball her. Broren min spilte her, faren min spilte her, og farfaren min var med å bygge og grave opp hjemmebanen til Flint. Der er huset, der vokste jeg opp, og der er Flintbanen. Ser du det, eller? Ja, det går ned her. Jeg får ikke sett, jeg får ikke dratt det til side. Tønsberg har en rik fotballhistorie, men den har ikke Flint tatt stor del i. De har faktisk aldri kommet høyere enn 3. divisjon. Men nå har vi hentet inn Jon Arne Riise. Det er skam å se hvor lett det ferd gjør. Nei! Ja, da! Ja! Og i denne serien skal jeg følge hans første sesong som trener for klubben min. Dømmer! Jeg er Morten Ramm, og jeg er fan av Flint. Begynner her ute, da. Da har vi gamle gutta også, ja. Dere er på plass i dag også. Så her er området, fantastisk område. Og nå er det jo sol i tillegg, så bedre blir det ikke. Så her skal vi score mål. Jon Arne Riise er en av Norges beste spillere gjennom tidene. Han spilte 321 kamper i Premier League, og er nordmannen med flest kamper i verdens største liga. At Jon Arne hadde et gudebenålet venstrebein, var det mange keeper i Premier League som fikk kjenne. Og i 2001 hamret han seg inn i hjertene til alle Liverpool-fans med et frispark mot Manchester United. Karrieren toppet seg i 2005 i det som omtales som mirakelet i Istanbul. Ja, det var da Liverpool kom tilbake fra å ligge under 3-0 mot AC Milan og vant Champions League-finalen. Men nå er han altså her som trener i norsk 3. divisjon i min klubb, Flint. Så her har vi da Flint SO Arena. Logo. Kjenner vi under kribbel i kroppen. Det er bare en måned. Nei, det er ikke det engang. Til sesongstart har jeg begynt å kjenne at min første trenerjobb begynner å nærme seg nå. Det er byen. Så jeg gleder meg veldig til å komme i gang. Nå har du hatt fotball i livet ditt før du var 4 år. Og det er noe med å legge opp, så har du lyst til å være med videre. Er det da vår garderobe? Og det som frister med trener er det å kjenne på det å vinne. Kjapp, kjapp, kjapp! Jeg føler at hvis jeg slutter med fotball helt, så har jeg mistet det der, det suget av å prøve å bli best. Det som er verdt å verkeste da, det er botlista. Og den er lang. Bare sånn tunnel på trening, ta andre sitt utstyr, få sent oppmøte, urinere i dusjen, urinere på noen andre. Er det noen som, noe som gjør det liksom? Å, herregud. Alt er bøter liksom, det er helt... Men jeg har vært der selv også da, så jeg vet jo at sånn er det bare. Det å gå fra Premier League og Serie A og ned til 3. divisjon, ja, det sto nivåforskjell på alt egentlig, men tankegangen må være det riktige og er den samme uansett om du når du trener. Du må gjøre jobben, du må forberede laget ditt best mulig til å slå motstanderen. Jeg har egne ambisjoner også. Planen min og målet mitt er jo, dette her er første steget, så håper jeg at jeg gjør såpass bra jobb og at jeg blir plukket opp og med tida tar steg opp kanskje til Obos og så Elitserien, og så er jo det store målet selvfølgelig i utlandet og Premier League. Langt der fremme. Hvor lenge blir det her? Jeg vet ikke. Flint sier jo selv at de håper blir ut året. Det gjør jeg også. Samtidig så håper jeg at de gjør så bra jobb at flere vil kontakte meg. Jeg vet jo nå at får noen sparken i norsk fotball nå, så er mitt navn på blokka. Det vet jeg. Men jeg har ingen erfaring, og det heller imot meg men, som trener. Men vi får se hvordan jobben her går, så blir det bra. Jon Arne Riises aller første kamp er i cupen mot Fram Larvik. De spiller i divisjonen over Flint, og med seier i dag har de gode muligheter for å møte et eliteserielag i neste runde. Det betyr at Riise og Flint får vise seg fram på den store scenen. Se hvor kjekk jeg er. Ikke tenk på Sina nå. Ha fokus. Og mens Jon Arne prepper gutta til kamp, så tar jeg meg en runde for å hilse på litt gamle kjenninger. Hallo, hallo. Her er vi Jansen. Han er speaker på Flintbanen. Driver også podcasten. Hva heter den? Forza Flint. Forza Flint, selvfølgelig. Her har vi jo, eller er i Guinness rekordbok, skåret det kjappeste målet i verden. I hvilket år var det? 84. Og på antall sekunder? 4. 4 sekunder. Ja. Hallo, Pierre.
Det er gamle treneren min, skjønner jeg. Ljuget på Morten og sa at jeg lo som jeg leste opp fra avisa. Og sa at er dere redd for Morten Ram? Nei, han er sterkt oppskrytt, da leste jeg i avisa. Ja, ja. Det var ikke sant. Kampplan. Vi går full faens pinne. Det er mulig, gutter. Vi har ingen verdens ting å tape. Vi får masse folk her i dag. Støtte, gir dere noe å komme her for? Nå har vi trua på Riise. Ja. Ja. Ja, kjempe. Ja, det er det. Det blir bra, det. Ja. Jeg unner han med en seier i da. Ja. Riise-effekten her lokalt har vært stor. Jeg ser jo interessen både hvor mye vi beskrev om Flint og alt rundt, og interessen med folket. Men det er jo litt av den gleden og jobben jeg har å gjøre også, å spre budskapet rundt her. Få lokalfotballen frem, få folk til å komme på kamp. Klare, kom her ut da. Kom her. Berit Riise, mora til Jon Arne, har også møtt opp for å se debuten til sønnen. Hva tror du i dag? Jeg tror faktisk dere vinner. Ja. Tror det, altså. Ja, ja, fader også. Vi er jo vi som er født opp hos bredt bak skauen her. Vi krever litt nå, altså. Men vet du hva? Ja. Det er faktisk et bra lag, vet du. Ja. Det blir spennende. Ja. Så det blir nerver. Jeg håper de er avslappet og er likevel skrudd på. Så håper jeg de har litt solskjær i seg, at kampen er ikke over, vet du. Ja. Faren min, Erik Ram, ser alle kampene til Flint. Men han har nok undervurdert hvor nysgjerrig folk er på Jon Arne Riise. Det er noen som har tatt plassen deres. Det er noen andre flintfolk som har tatt plassen. De faste plassene til fatteren, det er ikke greit. Det er fint. Nei. Ikke bra. Nei, det er fint. Men fy faen, for en dag. Masse folk. Deilig stemning. Ingenting å tape. Det er bare å nyte. Så fikk jeg en siste hilsen som dere skal få. Det er bare for å vise at det her betyr noe for meg også. Så jeg fikk Steven Gerrard å sende hilsen til dere. Hello to everyone at Team Flint. Steven Gerrard here. A good friend of mine, Jon Arne Riise, who I love very dearly, has told me that yous have not been able to play football for a very long time, over a year, which I know is very frustrating and tough. But today is your first game back, so I wanted to wish you the best of luck. I hope everyone enjoys the day. I hope you get a fantastic result, and good luck for the future. All the best. Bye-bye. Er du klar, gutter? Klar, gutter? Kjører vi! Ventetiden er over, og nå skal Flint-fansen endelig få se hva Jon Arne Riise har fått sammen. Bra, gutta! Flytt opp! Flytt opp! Flint går knallhardt ut fra start og skaper flere store sjanser. Kjør da! Kjør da! Kjør da! Men i avgjørende øyeblikk vil det seg ikke helt. Taktikken sitter, og etter flere gode sjanser går Flint opp i 1-0. Tålmodig nå, hei! Fokus! Ikke noe tull! Men med ledelse og en liten cup-bombe innen rekkevidde kommer også nervene. Hei! Jeg bare hyler for han jævlen at han har frispark. Han ligger jo mer enn han står. Er det mulig å gaule så mye som laget jeg gjør? Helvete! Men kom igjen da! Dømmer! Han ligger jo nede halve tida! Helvete! Helvete, kylling, ass! Etter en meget sterk førsteomgang går lag i garderoben med en velfortjent ledelse. For det første, fytti helvete, kampplan funker. Enig? Ja. Noe jævlig, ja. Men nå er det full fokus. Kol opp i hodet, spill ball, bruk taktikken. Det funket faen meg etter 2 minutter nesten, så skårer vi. Men det er jævlig bra ut, jeg er dritstolt. Samme faen hva det skjer nå. Det er vi som leder kampen. Halvveis. Men nå må vi ha fokus og spare krefter og bruke ballen bra. Og følge planen. Drikk!